Faen, jeg måtte hvile av der. Du tar våpenet 10-5 ganger. Men det gjelder ikke våpen. Det ligger i gruppa. Faen. Thank you.
Hit! Ah! Fy faen, rett I kneskålen. Åh. Hva det der? Ser den ikke? Hvor den? Hvor? Ser den ikke? Malfunction. Der ja! Hva det skjedd? Ser du det? Vent, gått med noe. Hva er han? En I gruppa en plass. Det granaten ute! Det God damn it! Jeg gjør sånn her da, vet du. Du får med, Jon. Han bytte vekk igjen. Nei, jeg visste ikke om du skulle skyde på det, så du skulle sprenge den. Nei, men du får et tykkel. Åh, jævlig kjøp på det der. Tenk om grevling. Jeg så jævlig nervøs hva vi kommer her, jeg. Thank you.
Är du hit? Better push with hand. Took it to bath. Er det over? Er det game over? Nei, Jonas. Au! Ja! Hit! Jeg smal I brillene og hjelmen da, som vi traff. Har du så blandet med? Så var det der før sist. Der. Ja, så det sikkert nå. Så nå veier seg.
var jo tre som vifta, men det var noe som gikk sakte bortover der, bak i treet. Bare med deg. Damn, oh boy.